igjen, Jenny. Du vet allerede hva som kommer til å skje. Jeg gruer meg, fordi jeg bare satt i sengen min, og så tenkte jeg, hva kan jeg gjøre? I stedet for å skrive geografioppgave, innlevering, I don't know. Så tenkte jeg, jeg kan ta hull i øret mitt. Jeg gikk og hentet nål, og noe som egentlig ikke er antibakt, men ja. Jeg har prøvd å ta hull i øret mitt før, eller jeg fikk en i klassen min til å gjøre det. Og det feilet. Vi tok et eller annet frossen på øret mitt, hele øret mitt stivna. Og så tok hun hullet alt for langt nede. Må ikke jeg rense denne øredommen her? Vet du, sør. Jeg har null øredobbrensegreier. Det jeg fant frem var egentlig bare en potet og en nål. Pluss, jeg har noe flammer som kan hjelpe meg, kanskje. Jeg tror det. Jeg har null penning på hvordan jeg gjør dette her. Så betennelse i øret mitt kommer til å skje. Jeg bare begynner å tusje på et sted. Er det for langt vekk? Jeg har ikke lenger ned. Jeg er nervøs, jeg pleier jo ikke å være sånn som dette. Jeg klarer ikke å snakke på hvem jeg stresser. Neida, det kommer til å gå fint. Hvis dere har lyst til å gjøre dette, så ikke se på hvordan jeg gjør det. Ok. Au, jeg får skjønne igjennom. Jeg kan ikke gi opp nå. Jeg er dønsare. Jeg får skjønne ut. Jeg har ladet kameraet mitt litt, så jeg tenker vi bare prøver igjen. Jeg klarer ikke å presse hardt nok for å få den helt igjennom. Det ser litt ut som at jeg tar hullet for nærmt hull nummer to. Skal jeg ta det ut da? Eller går det fint? Jeg prøvde å bare presse i den øredommen her, men det går ikke. Hvorfor er jeg så dårlig på dette? Jeg tør liksom ikke å presse den helt igjennom. Nå har jeg bestemt meg for å gjøre det, fordi hvis jeg ikke gjør det nå, så kommer jeg aldri til å orke å gjøre det. Hvorfor sier jeg orke å gjøre det? Jeg mener liksom tør å gjøre det. Jeg tror jeg bare må bruke alle kreftene jeg har og bare stikke den rett igjennom. Det er litt morsomt at jeg takler smerte så dårlig. What? Han er igjen? Han er ikke igjen nå, men what the heck? Det er noe som setter seg fast i hva heter dette, poteten, men øredobben virker ikke som han er igjen nå. Jeg hater nåler. Han er ikke helt igjen nå. Oh my god, hva i helse? Det er bare det siste laget. Det er vondt. Oi, ok. Han er snart igjennom. Fy søren, det blir vondt. 1, 2. En igjennom. Han får ikke det til! Han er basically inn i øret mitt. Han er igjennom. Hva gjør jeg nå? Oh my god. Oh my god, hva gjorde jeg nå? Jeg tror egentlig jeg tok han fornemt det andre hullet, men jeg kan ta en annen øredobbi og se om det går bra. Hva har jeg gjort? Jeg er sykt overrasket, jeg trodde ikke jeg kom til å gjøre det. De ble litt nærme hverandre, men det går fint. Jeg liker måten jeg stresset med å ta det her selv når jeg gikk og tok to gigantiske nåler inn i øret mitt for å ta den piercingen. For noen så er dette her sånn de gjør hver dag. Jeg vet ikke, ok, folk tar kanskje ikke hull i øret sitt hver dag, men folk har sikkert gjort dette før. Jeg synes det var merkelig. Jeg har aldri tatt hull i øret selv. Hvorfor er jeg så dum? Jeg kommer sikkert til å få betennelse. Jeg har ikke fortalt mamma om det her. Jeg vet ikke hva jeg synes om det. Jeg er litt redd det var ganske nærme på andre. Du vet ikke det! Ja. Da har jeg gjort det også da. Skal jeg ta flere? Jeg er ganske glad jeg gjorde det. Jeg kommer ikke til å være glad om et par dager når det betennelse er dum. Nei, nå kommer litt strøm igjen. Ok, jeg synes jo egentlig at de var fornærmet hverandre, men jeg byttet øredobber. Og nå liker jeg det bedre. Jeg skal lade kameraet litt, og så skal jeg ringe Theodor. Og så skal jeg se hva han synes. Hei. Svarer meg ikke. Hei. Agreed. Jeg gjorde noe ganske vondt. Hva? Tok et nytt hull i øret. Var det det som var så viktig? Ja. Er det det store eller det lille? Helt til høyre. Min høyre eller din høyre? Min høyre. Det er min høyre eller det er min venstre? Det er det som ikke er nærmest ansiktet mitt. Hæ? Nå skal jeg gå og fortelle mamma og pappa at jeg tatt hull i øret mitt. Jo, jeg tok hull i øret mitt selv. Hallo pappa. Det var egentlig ingen som brydde seg om at jeg hadde tatt hull i øret. Noe som jeg egentlig forstår. For det er jo ikke noe særlig stor big deal. Jeg er egentlig veldig fornøyd. Jeg håper dere likte denne veldig randome og uplanlagte videoen. Hvis ikke, det går fint. Og ses i min neste video. Ha det bra! Oi da.